Hei, og velkommen til deg som ser på akkurat nå. Vi fortsetter med å klargjøre hjulene fra sist vi holdt på å si. Det må harves, det må gjørsles, det må sås, skal vi få noe å høste, sånn at både dyr, format og eventuelt det blir noe å selge. Jeg er Farmer-Ted, og vi er på Bøverdal-mappet. Et herlig lite norsk map. Som, ja, jeg stortrives på, for å si det sånn. Som dere ser, så har jeg gått til anskaffelse av noe annet redskap her da, både traktor og harv. Jeg drev og tenkte litt på den store såmaskinen som var på gården, om den på en måte ville bli noe utfordring for de traktorene. Det hadde vel gått, men så tenkte jeg som så at jeg har planer om å utvide gården etter hvert med flere jorder, og da vil jeg trenge en litt større traktor enn det jeg har per dags dato. Så da gikk jeg for denne 7-serien til John Deere. Den har 310 hestekrefter, den har litt grann isekontroll, som vi skal se litt på etter hvert. Det blir ikke en sånn gjennomgang av det, det blir bare sånn litt underkjøring. Det får være litt av spenningen når folk velger å laste ned mods og sånne ting, hva som finnes på forskjellige ting. Kjøpte da en harv, den er da 12 meter, og den trenger 300 hester, og den traktoren har 310, så da var jo det innenfor. Og da vil jo disse jordene vi har nå blir harvet i en fei, for å si det sånn. Det vil ikke ta lang tid å ta et jorde. Men som dere ser, jeg er allerede godt i gang. Jeg har begynt på et jorde, og så nå driver jeg på et annet jorde. Og ja, jeg tenkte vi skulle begynne med å ta jorde 1 og 2 først, og så får jeg se hva jeg gjør med jorde 3 til slutt. Det blir jo noe enklere når man har tre traktorer. Jeg er litt usikker på om jeg skal beholde alle tre, men jeg vet av erfaring at veldig ofte så er det praktisk med flere traktorer. Både i forhold til det hvis man setter på hjelpere, eller ja, eller det rett og slett det at det er noe de står med redskapen på, sånn at det er lett å hoppe fra den ene traktoren til den andre. Det er jo det som kan være veldig greit noen ganger. Nå har jeg spilt mye med bare en traktor, og jeg, hvis jeg har begynt helt på scratch uten noen ting, så er jo det mulig også. Det er jo ikke noe problem det, men man blir jo litt bortskjemt med det å kunne ha flere traktorer da. Denne traktoren var selvfølgelig litt kostbar, det var den jo, men jeg håper at den skal være verdt denne investeringen etter hvert i form av økt effektivitet. Så ja, så for tro det var et ålreit kjøp. John Deere er jo selvfølgelig da favoritten min da, det er ikke tvil om det, har John Deere selv. Så ja, jeg liker å kjøre hjort, grønt, det er tingen. Vi har vel mange forskjellige meninger om dette, men ja, ja. Når man har en 12 meters harv, så ser man jo det at det er ikke mange runder frem og tilbake på et sånt jorde. Det går veldig fort. Sitter og ser på videoer fra Farming Simulator 19 om dagen. Det er jo mye herlige bilder å se, mye fine videoer. Det er, jeg går og gleder meg veldig, veldig til at det spillet skal komme. I dag er vi på den 17. så det betyr 3 dager til release. Så ja, det skal bli veldig, veldig, veldig moro å begynne å spille. Nå har man jo sett mye av spillet allerede. Jeg vet, de jobber febrilsk med å rette opp enkelte ting og gjøre noen små forandringer nå helt på slutten, så det er nok ikke alt som stemmer helt 100 når vi får spillet, men det får vi bare ta som en overraskelse. Det kommer nok helt sikkert også noen kjappe oppdateringer.
for det er jo da avdekket noen sånne småfeil. Unnskyld. Borti mikrofonen her. Så, det gjør ingenting. Da var vi ferdig med den oppgaven da, så da er det vel egentlig bare å komme seg bort og så rett og slett få bytte av noen traktor her. Vente litt med å kjøre av gårde i full fart, eller hydraulikken har fått gjort skit på... Harva. Helikopter som driver og svirrer over meg, jeg ser skyggen på jordet. Brukt GPS da, synes det er veldig, veldig behagelig. Det står en liten flekk jeg har glemt faktisk. Ja, ja, det får gå. Det er ikke det store utslaget. Selv om jeg ofte er litt sånn pirket, jeg kommer sikkert til å tenke på den flere ganger. Så... Men... Jeg finner ut at den veien jeg kjører nå er veldig behagelig å kjøre, for det er liksom full fart og rett frem og rundt en sving, så er vi på garn. Skal vi se her. Jeg gjorde klar masse inn i stad. Så den står der. Der har du da en 7310. Det er det som er da navnet på den da. Skal vi se her. Det er fin lyd på den masse inn her også. Så ta den andre veien. Nå var det litt sånn for avvekslinget. Det var ikke den lille gjørselsprederen der, den er jo ikke i veien for noe i og med at den er borte bak traktoren, så da er det jo det ganske safe. Jeg bruker GPS på dette her også, så unngår vi for mye overlapp. Den er 12 meter. Jeg vet ikke om noen av dere la merke til det, men for sånne pene svinger på jordet etter harva. Hvis du ser jeg svinger nå, så er det nesten strøkent. Bare nesten da. Det er GPS-en. Jeg vet ikke om alle er kjent med det, men hvis du holder kontroll, venstre kontroll-tast nede, og så trykker du på pila til enten høyre eller venstre. Veldig ofte første gangen så må du trykke to ganger på pila. Men som regel så etterpå så skal du holde med å trykke en gang, så lenge GPS-en er aktiv. Man skal ta seg kjøre litt sånn opp og ned på seg jorden her. For å slippe å komme alt for nærme gjør det. Men da svinger den, og prøver å sikte seg inn på da neste rad som man skal kjøre. Dette er litt avhengig av hvor stor redskap du har, hvor bra sving du har. Det har veldig mye å si. Men i alle fall så kan du få veldig pene svinger og komme da rett inn på igjen der hvor du skal uten å måtte justere deg noe inn selv. Så det er en veldig nyttig funksjon på GPS-en. Da lønner det seg selvfølgelig da å vente litt etter at du har kommet i enden med det arbeidet du gjør, og så kjører du noen meter til, og så svinger du hvis du har plass. Der var noen saves ute og gikk, så jeg er ute og save inn. Der må jeg slå inn litt. Og da, for han trenger jo bitte litt tid på å snu selvfølgelig. Noen av de traktorene her har veldig, veldig bra svingradius, så de svinger jo veldig fort. Da kan man selvfølgelig korte ned den tiden litt. Men begynner du for tidlig, så kommer den da litt skjevt inn på det du skal, men ja, ja, man kan jo vurdere da hva man gjør.
kjører veldig fort, så kan den selvfølgelig slite med å komme seg inn på rett kurs, så det lønner seg å ta litt pent i svingen da. Men det er veldig effektivt, det er ikke tvil om det. Det er jo en sånn en GPS ville gjort i virkeligheten nå, den ville jo da ha losa deg pent rundt der hvor du hører hjemme, holdt på å si, når du slår den på. Blir tørst av denne pratinga da. Og det er veldig greit, jeg har en sånn vannflaske stående. Så er det greit å få i seg litt vatten. Kaffekoppen er allerede unnagjort, så da får vi prøve oss på litt vatten eller noe man drikker etter hvert. Her på Bøverdal så er det sol og fint vær. Det kan jeg ikke si i Valdres i dag. Det er rett og slett fryktelig med tåke. Men jeg må jo si uansett så har vi jo hatt en fantastisk sommer, fantastisk høst. Fortsatt mildt, det er helt utrolig. Så langt ut i november kunne det vært masse snø og masse kuldegrader. Eller bare frost og masse kuldegrader. Og holke og det som verre er. Men vi har jo hatt en fantastisk sesong så langt. Det er, ja, slipper bildene. Men jeg tror, personlig i hvert fall, så tror jeg at hvis når det først blir vinter, så tror jeg det blir skikkelig vinter med en gang. Jeg har en følelse jeg har. Jeg vet jo ikke, men jeg lurer på om vi ikke kanskje går rett på en skikkelig vinter. Og det er bare flott, for da slipper man all den holka. Så, men det gjenstår å se. Det er naturen råder vi ikke over, og heldigvis for det, for det har vært fryktelig mye krangling om hvordan dette været skulle være. Så det får vi være glad vi ikke kan bestemme over. Denne gjødselsprederen er vel en av de tingene som antageligvis blir byttet ut etter hvert, i hvert fall hvis jeg får noen større jorder. For den har spredt 12 meter, kunne vært greit å få en som kanskje spredde 24 eller 30 for den saken skyld. Sånn at man hadde på en måte spart en del tid på den jobben der også. Det er jo på en måte sånn jeg synes det er greit å gå fram, bytte ut litt etter hvert. Nå var det en cirka 4 meters harv på farmen fra før, og det ville tatt ganske lang tid å harve et jorde med en 4 meter. Så det var først skulle bytte, så kjøpte både traktor og harv da, for å få litt grann større effektivitet. Men jeg synes nå at det her går ganske greit likevel, selv om man har 12 meter. Det er ikke noe krise det, så skal jeg absolutt ikke klage for mye på akkurat det. Jeg vet ikke akkurat hva som gjør det, men det er litt sånn shiny opplegget. Altså sola er litt sterk på. Jeg ser på en masse farge sånn her, så synes jeg at han blir senere litt blass ut i sola. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men det er lysforhold her som gjør det. Dette går unna som suser det. Rekker nok ikke noe annet enn de to jordene i denne episoden her, så da blir det vel sikkert litt sånn off-rekord på jorde 3, altså grasjorde. Jeg kaller det bare for jorde 3. Det har jo et nummer der, men det var ikke på en måte avgrenset noe spesielt. Men det var i hvert fall pløyd opp, og det skal jo da gjørsles og alt dette der harves og ja. Så det måtte bli et bra jorde etter hvert. Så må jeg vel se om jeg ikke får kjøpt noe annet jorder også. Den har litt grann mer å gå på. Det er klart, det minker jo fort på pengesekken når man
har investert en skikkelig traktor. Tenker vi bare stopper her så lenge, så får vi slippe ned hydraulikken litt. Tenker vi tar Mr. John Deere. Parker den ved siden av den der rumballepressa, tenker jeg. Det er litt uvant å kjøre den traktoren, den er veldig rask på svingingen å se her. Så jeg må nok konsentrere meg litt og ta litt forsiktige svinger, for han reagerer veldig, veldig fort. Gromlyd på den, da. Så det er spennende å se da, hva er det i, hvor mye er det i den der... Maskin, ser jo, jo, det ser jo nesten fullt ut oppi der, så... Der var den på plass. Ja, det må vel være nærmest fullt i hvert fall. Det har vært veldig positivt på det mappet her, må jeg si. Det har... og litt overraskende også. Maskinene står med såkorn og gjørsel i. Pikkepongene sto med både høy og, eller gras var det vel da. Og halm, hva jeg skulle si. Står med det i. Veldig, veldig sjelden å se det, men det er en artig liten vri, absolutt. Så om vi skal ta prøve på sånn tvert over med en gang, ja. Og så får vi se hva vi skal ha for noe da. Jeg har vel tenkt... egentlig så hadde jeg vel egentlig lyst på korn og vete. Men så tar jo ikke denne her korn. Så da... tja, hva skal vi ta da? På en sånn LML-e. Ja, da kjører vi vete, og så kjører vi vete på begge jordene, sånn veldig enkelt og greit. Veldig enkelt å forholde seg til i forhold til også, for det første såmaskinen, det er jo en ting. Men når jeg skal treske det, så kan jeg liksom bare kjøre fra en jord til den andre, og så trenger jeg jo ikke å tenke på å tømme imellom jordene og sånne ting. Det er bare å kjøre på, og så... får vi en bra framdrift på det. Det kommer jo andre muligheter på hva skal jeg si for noe, andre jorder, når jeg får investert litt grann. Det blir vel noe av det neste prosjektet jeg skal gjøre. Jeg skal se litt på hvordan jorder som er rundt omkring og hva de er på de og litt sånn. Og så blir det se hva vi kjører da. Men det kunne vært å ha det dårlig å ha et jorde med korn på grunn av gris. Se, det er jo muligheter for å svinge rimelig fort med den maskinen her og den traktoren. Dette er jo en såmaskin som jeg er veldig, veldig begeistret for, så jeg var veldig fornøyd når den var her på Bøverdal. For jeg har alltid likt den... fordi at den er veldig, veldig manøvrerbar. Det er ikke noen veldig, veldig langt drag som det er på mange av såmaskinene. Så han kan rett og slett bruke den på ganske små, kronglete jorder. Nå er jeg litt sånn ute på vivanke her. Følger ikke med, vet du. Så blir det sånn. Men du kan rett og slett manøvrere deg inn på ganske små jorder, som jeg sa. Så er det jo egentlig en ganske grei fart på den. Det er det også. Se om vi ikke får justert oss inn litt. Når jeg trykker på auto nå, så blir det garantert feil størrelse, fordi jeg står skjevt. Det er ganske standard. Nå vet jeg at det er 9 meter, så da skal det være ganske greit å justere seg inn.
Da vet du, da skal vi se om vi ikke får på noe å vete på jorda her etter hvert. Jeg vil tro at denne såmaskinen her har mer enn nok kapasitet til å så de to jordene i hvert fall. Så får vi se om det er kanskje nok til å ta jordet tre også. Der blir det gras, selvfølgelig. Det er jo det som er tanken med det jordet, fordi gras er jo det jeg trenger til både kua og sauen. Så da er det jo greit å ta det jordet som er såpass nærme. Farten på denne såmaskinen er helt ok. 19-20 km i timen, det er veldig bra. Men jeg merket jo det at når jeg kjørte opp den bakken her, så hang den virkelig godt igjen, selv med 310 hester på den jondelen. Så hang den voldsomt igjen i bakken, det var ikke vanskelig å merke. Jeg vet, det blir mange tonn, både maskin og såpass mye såkorn og gjødsel, så blir det mye vekt. Og det vil jo alltid henge skikkelig igjen i en skikkelig bakke som den der da. Da går den ikke så lang. Hadde jeg vært bonde i virkeligheten, så hadde jeg vel antageligvis rivet det gjerdet på enden av de der jordene der. Det tror jeg hadde vært, i hvert fall hvis det ikke hadde vært en grøft der eller noe sånt, så var det fare for å kjøre nærmere. Hvis det hadde vært relativt flatt, så tror jeg ikke hadde rivet de gjerdene enkelt og greit for å få større manøvreringsplass. Nå er det jo sånn at det er jo for så vidt plass der, men det blir mye sånn rygging frem og tilbake og sånn. Veldig ofte så er det jo en eller annen type form for drenering rundt et jorde. Det er jo veldig vanlig, så det er jo noe som man helst ikke skal kjøre for mye oppi da. Da kan det jo fort bli en dårlig drenering etter hvert. Jeg har jo også noen mods av den typen såmaskin. Så hadde jeg brukt de, så kunne jeg nok ha kjørt mye fortere, og så kunne jeg selvfølgelig hatt flere varianter på såkornet. Men nå har jeg jo brukt denne som er på farmen her. Det er jo veldig ofte ikke at man får en så fin såmaskin, spesielt der hvor mapsa er ganske små. Så er det ofte noe mye mindre. Så vi har fått bra utstyr å starte med på det mappet. Dette mappet er fortsatt mulig å laste ned for noen som ønsker det. Jeg ser det er veldig mye forskjellige kommentarer ute på sånn type Facebook-sider og sånne ting. Sånn som blant annet, jeg fant linken, men jeg fikk ikke lasta den ned. Det personen mente med det var jo at han fant linken ute på nettet, men nedlastingslinken var ødelagt. Men det har ikke noe med den linken jeg har lagt ut i dokumentet på intro-episoden. Bare så det er sagt. Sånn at ikke folk tenker sånn, ja, men da gidder jeg ikke laste den ned hvis den linken er ødelagt. For Det er fullt mulig, den linken skal være i orden. Jeg har vet om flere som har vist meg bildet at de har lastet ned mappet. Så da skal det ikke være noe problem. Det var veldig hyggelig hvis noen vil laste ned. Det er ikke mitt map, bare så det jeg har sagt. For det er også noen som har trodd at det er mitt map, og det er det ikke. Jeg har ingenting med det mappet her å gjøre. Jeg har kun lastet det ned for en tid tilbake. Satt og tenkte litt sånn LM eller hvem map skal jeg begynne med, og så har jeg da spilt av type Coast of Norway og Vindafjord, veldig typisk norske map før dette mappet og andre map også faktisk. Så viser det seg det at jeg har begynt å sjekke litt nå da i senere tid, så er det da linker da som ikke virker lenger, men så tenker som så at det er ofte mange som har lyst til å laste ned det mappet når jeg spiller på det.
Så kan det liksom bli litt interessant da, for det er jo et type norsk map. Så tenkte jeg at da laster det opp til min plass på Mega, og så får dere en link da i et lite dokument. Hvorfor, jeg har jo sagt dette tidligere òg, men hvorfor jeg har lagt i et dokument, er fordi jeg rett og slett vil at dere skal lese det som står i dokumentet. Type sånn, dere laster litt ned på eget ansvar og sånne ting. Fordi jeg har ingenting med produksjon av mappet. Men det jeg kan si, fordi at det der er litt sånn, det står at det inneholder feil og sånne ting, og det gjør det jo. Men det er sånn type avslutningsfeil, det vil si du saver, men du får ikke avslutta mappet riktig. Så da må du gå ned på startlinja di, og så bare høyreklikker du på ikonet og bare lukker det et spillet etter at du har sava. Det er ikke noe større problem enn det. Og så er det jo da noen som har skrevet at det finnes virus og sånne ting på det. Det har ikke jeg klart å finne, så jeg vil tro at det ikke stemmer. For jeg har absolutt ingen problemer med å spille det spillet her. Det går som en drøm. Det er lite lag. Du får det første gangen du starter spillet, og til du får gått eller kjørt rundt på mappet en del. Og etter det så har ikke jeg hatt noe problemer med lag. Faktisk overraskende lite. Jeg har hatt mange andre maps som har vært både mindre og sånne ting. Men hatt mye mer lag på enkelte andre map enn jeg har hatt på dette, faktisk. Så det er et kjempefint map. Så hvis man er interessert i å sitte og spille på 17, eller i hvert fall de siste dagene mot 19, så er det et map jeg absolutt anbefaler. Veldig, veldig koselig map. Det er noen sånne småtteri på det, som type hvis du resetter ting, så havner inn i butikken. Det er litt sånn uheldig, men bortsett fra det så virker det på å være veldig, veldig bra. Jeg er i hvert fall kjempefornøyd, og det har faktisk vært mye mindre feil på det mappet her enn enkelte andre. I hvert fall enn så lenge som jeg har klart å oppdage, da. Og jeg begynner jo allerede å få noen timer da på det mappet. Det er jo sånn at når man lager videoer, så blir det ofte en del spilling før å få til denne halvtimen da. Så det er bare sånn som det er, og da blir man jo godt kjent med mappet etter hvert da. John Deere gjør jobben. Det er jeg veldig glad for. Det går jo som en drøm. Han drar jo denne maskinen så fint at dette er helt toppers. Ta litt bilde, ikke bilde, men kjøre videokamera litt nærmere da innimellom, så får folk se litt mer. Men vi nærmer jo oss slutten for i dag òg, da, egentlig. Det må jeg jo egentlig si. Det er jo ikke så mye å kjøre igjen nå. Venter bare på at helikopteret skal komme. Han pleier ofte å komme når vi er i det området her. Skikkelig grom lyd på han der i omdelen. Det er nok noe av det bedre jeg har hørt på veldig mange. Og ikke har lagt merke til noen sånn vifte som driver og skal kjøle ned, eller, for det er jo noen av de monstrene som har, og det kan faktisk være nesten litt irriterende til tider at den vifta går så voldsomt. Men det er blitt veldig vanlig på mange traktorer i dag at det er ei vifte som kjøler ned, for det er jo blitt voldsomme motorer på mye av disse traktorene. Da blir det å komme seg bort til gården. Kommer vel til å ta lunsjen, tenker jeg. Jeg tror det er tida for det. Så da håper jeg dere har kost dere, slappa av, kanskje fått inspirasjon til å spille mer Farming Simulator 17, eller dette mappet, eller så får dere bare kose dere når 19 kommer. Og så får dere ha en fortsatt fantastisk fin dag når dere ser denne episoden, hva nå den er på, hvilken tid av døgnet. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i neste episode. Så da gjenstår det egentlig å si ha det bra!